kan si litt I forlengelsen av det, den tredje boka jeg skriver hos meg. Den første vi skrev, jeg skriver jo en bok hvert 10 år, men jeg begynner å gi meg snart nå. Men jeg skrev også I Rosenborgs hus, da, som en uautorisert fortelling I 1997. Da skrev jeg da 90-årsberetningen, kan du si da. Den boka her jo forlaget, og jeg ble vel enig om vi kaller den liksom for en selvstendig fortsettelse av boka fra 10 år siden. Den framstår ny I den forstand at en del av det gamle materialet rewritet der det behov for det. En del ny forskning, en del nye kilder har kommet til som gjorde at det var behov for det også. Men fortsatt så står jo da liksom mine helter fra den gamle tida, som Carl Skagen, Arnold Buran, fjellstøtt I denne boka altså. Boka vil jeg definere liksom som en sånn sosial-kulturell portrett av en fotballklubb. Altså det ikke en, det ikke en bok hvor du liksom følger kamp for kamp. Du får jo avlegg mange visitter her, både I Milano og I Dortmund og whatever. Men det altså en, det en forsøk fra min side på å tegne en, gi en forklaring også på hvorfor liksom Rosenborg blitt det fenomenet det blitt. Og hvilke tilfeldigheter som gjør det også. Det jo den reisen fra 19. mai 1917 fra oppå denne toppen, eller bakketoppen rundt der Rosenborg Park ligger da, der klubben ble stiftet. Og frem til nå jo enorm, vil du si det, Tori, at den at overhovedet ingen anelse om hva han gangsatt på Tore Sandvik hjem. Det tror jeg søren ikke du var klar over hvilken klubb du kom til å bo inn der I 1964, eller altså, du hadde jo vannet der. 63, ja. Så da hadde jo klubben allerede vunnet et cupmesterskap og var I ferd med å feste et slags grep på Trondheimspublikummet. Men det var grepet der var jo ikke fastere enn at det kunne ha blitt, ikke sant? Og du har jo vært litt tydelig på det at 1964-finalen kanskje var vel så viktig som 1960-mesterskapet. Ja, hvis du må følge noe der, fordi at vi var I ferd med å bli en annen divisjonsklubb. Ja. Men du sier vi lå midt på treet, ikke sant? Og det klart det betydde en veldig oppblomsting av klubben, både sportslig, men også administrativt. Ja. Det betyr at vi også var klar for Europa. Ja. Mm. Nei, så det liksom de tilfeldighetene og den kronglete veien dit man her I dag jo fascinerende. Og så jo de siste årene også da en svært fascinerende reise. Så bare også si litt om noen prosess. Jeg sa vel det for 10 år siden at jeg tror ikke at den boka og det samme gjelder den her ville ha blitt annerledes som noe som helst punkt om boka hadde vært uutrisert. Det har et sammenheng med at jeg tror liksom Rosenborgs åpenhetskultur, takhøyde, gir rom for at jeg har fått jobba I, ikke I ro og fred, men at jeg har fått jobba med mine tolkninger, ting jeg tror det viktig. Den boka inneholder ikke bare framsiden heller, ikke bare ikke det jeg beskriver, dype ripa I lakken som klubben fortjener, eller ikke klubben som så det, men dem som begikk dem på en måte fortjener for hul da, gang på gang, I ja, 1985 og så videre, men altså, det litt sånne ting. Komiteen som du presenterte med Christer og Bent og Espen har vært nyttig I den forstand at Selv om du går og ser mye fotball, vi ser, så det noen sånne koder du ikke kan forstå uten å ha vært med på det. Og den der garderobekulturen, hvordan trenere kan miste grepet på ting, må det ha vært en Christer Basma eller en Bent for å forstå helt og tydelig. Og de har vært flinke liksom, til å hjelpe på å knekke de kodene. På samme måte som Ola Gryse og Kåre Rønnes fra en svunnen tid. Kløsberg. Og Kløsberg var egentlig også I det forrige prosjektet, og det ligger jo til grunn for det her også. Så, og så jo den boka her også, synes jeg jo, veldig styrka gjennom at den har et helt gjenstående fotomateriale, bildemateriale. En ting de gamle bildene som Thor har vært med og redda fra de virkelig eldre dagene.
En annen ting altså det arbeidet som Kim Nygaard og Kjell Olsen fra min egen avis hadde sett, så har vært med og hentet fram fra arkivene som bilderedaktører. De har gjort en helt forskjellig jobb der. De bildene blir jo for øvrig også stilt ut i en utstilling i Thomas Angels gate i morgen i samspill mellom Adessa og Rosenborg Barthel. Helt enestående bilder. Og så må vi jo si et par ord om forskjellbildet. Ja, veldig glad for at du trygger meg. Der kommer Trygve Hernes, kommer inn på replikken. Det kan jeg ha brukt, som vi har avtakt her. Nei, men altså, det bildet her har jeg jo sett i lang tid. Jeg har jo til og med skrevet en artikkel om det bildet her. Jeg laget jo en sak om det her for snart 3 år siden i Ukanessa. Hvor jeg har kalt en reportasje som jeg har kalt det virkelige bildet av Nivers. For det er jo virkelig bildet av Nivers. Se hvor høy den er, han er på vei ned, oppåt det, det er noe, han er inn for landing. Så får jeg bare gitt hvor høyt den har vært, han har sikkert vært over loven, eller over titelen. Ja, det har ikke vært da, men han har vært høyt da. Men bildet er jo, bildet ble jo valgt som forskjellig bilde også, for at det er så ikonisk. Altså den har 60-tallsfarger, det som var i magasinet, hvis man husker det, over det. Og så er det jo, og så er det ikke en reklame på det, ikke sant? Eller reklame på det, men ikke på draktene. Så det er et vakkert bilde på alle måter, som jeg synes klær boka og synes liksom er en flott front da, på en underholdsberetning om en fin kunst. Er det bra å si noe om akkurat din situasjon? Ja. Når jeg er. Det er synd at jeg ikke fikk med to brannstoppere som står til venstre fra den ene. Han har sånn hakersnepp og ser ut som han mistet haka. Så det kan ikke skje på det bildet som henger på veien. Ja. Men jeg har holdt to pressefotografer på hver side. Monrad Kjelby fra adresseavisen der. Og han Reda Rønne som fotografer for VG der. Og de står. Og så ser jeg at innlegget kommer ned fra Tore, nei, ikke fra Tore, det fra Harald Sunde, men legget kommer et innlegg, og så dukker jeg rundt den, og så tar jeg min lille Leica M2 med et vidvinkelobjektiv, og Kodak Color 64 i apparatet, og tar ett bilde. Det ble det. Du gjør at du har plass til to likevel. Så det var bra. Ja, jeg slipper en forløpig der, Tor. Ja, du gjør det. Ja. Tove, vil du si noe du kan si? Ja, jeg føler å si at klubben er jo 100 år i år, som alle har fått med seg. Og med respekt for seg selv, så vurderte vi jo det med bok frem og tilbake. Er det nok innovativt? Er det fremtidsrettet? Vi hadde jo en fantastisk bok som var laget til 90-årsjubileet. Men litt som både Tor og Geir har snakket om, så er det så stor interesse rundt Rosenborg. Og ikke minst er det viktig for oss å få dokumentert historien. For den 90-årsboka er så verdifull for oss som klubb. Den har vi ikke flere opplag av. Og så vi kom fram til at en jubileumsbok, det ville vi ha. Så da var det jo, selv om man både er gammel og føler at man har vært med 100 år i klubben, så er det dem som er eldre og har mer historie bak, og da var det jo helt naturlig for oss i styre og stil å snakke med Tor om å være prosjektleder. Gjorde en fantastisk jobb til boka i 90-årsjubileet. Og Tor alltid klok, sånn som vi har sagt, presentert Christer, Robin og Kjernen, tar med dem inn, og vi brukte vel ikke en lang tid på før navnet Geir Svardal kom opp, for at det også, for han er en god forfatter, kjenner Rosenborg godt, skriver uavhengig, for det er vi veldig opptatt av, samtidig som han har den dokumentasjonen på den 90-årshistorien med, så da gjorde det mye enklere å ta med den der siste 10-årshistorien. Så vi er veldig fornøyd med resultatet, og så er jeg veldig glad for at vi er en klubb som er åpen og uavhengig, så ikke vi skal gå og fortelle, for når vi har satt bort oppdraget, så har vi satt bort oppdraget. Og det er jeg veldig glad for når vi har jubileum, så har vi i hvert fall med 100 meninger på ting som er med og ikke bør være med. Så derfor så er det greit at vi har et litt forskjellig utvalg, og forfatteren står fritt.
Så tusen takk både til komiteet, til Thor og Geir foreløpig, men som klubb vi veldig fornøyd med den boka som presenteres i dag, da, og den har jo allerede virkelig anmeldt med gode anmeldelser. Ja, det ble en femmer, var ikke det? Ja, det ble det. Ja, er det noen av dere som sitter her som har noen spørsmål i plikken?